Vi skal over til neste taler, som er Jørgen Vik fra Akershus. Vær så god, Jørgen. Tusen takk, kjære landsmøte. Aller først, tusen takk, Jonas, for en veldig god tale. Jeg er helt enig. Vi skal ikke ta hverdagen tilbake, vi skal framover. Og nå er det vanlige folk sin tur, også unge vanlige folk. To poeng fra Lillestrøm kommune. Boligpolitikk. Lillestrøm er et pressområde. Boligprisene er nå så høye at vanlige unge folk som kommer fra vanlige familier og har vanlige lønninger, har store problemer med å få råd til egen bolig. Og jeg er bekymret for de unge, og at manglende politisk vilje til å utvikle boligpolitikken medfører at vi reproduserer og forsterker de økonomiske ulikhetene som allerede finnes mellom dem som har og dem som ikke har. Høyres svar er å åpne for å bygge flere små boliger. Vanlige folk uten store inntekter skal bo trangt og smått. De som har, skal bo stort og flott. Det er ikke den høyrepolitikken folk trenger. Vanlige folk trenger en offensiv boligpolitikk som sikrer at også unge mennesker fra pressområder kan kjøpe seg sin egen bolig der de hører hjemme. Så utdanningspolitikk. Veien mot et grønnere og mer bærekraftig samfunn går gjennom vanlige folk med kompetanse og kunnskap. Og her i Lillestrøm ser vi at det er forskjeller på utdanningsnivå og inntektsnivå mellom vestsiden av Oslo og folk på vår side av Oslo. Vi trenger en politikk som utjevner og gir alle muligheten til å bidra. Vi trenger sterke universitetsmiljøer og et levende campus på Romerike i Lillestrøm. Og jeg er glad for at Arbeiderpartiet nå så tydelig sier at plasseringen av universitetet er et politisk spørsmål. Det er politikken vår som skal sikre de unge vanlige folk muligheten for å skape seg en trygg og optimistisk framtid i en bærekraftig og rettferdig samfunn. Dette stortingsvalget skal vi vinne. Vanlige folk trenger oss. Takk for oppmerksomheten.